Da har vi kommet til test nummer 6, som er graviditet og fødsel. Omtrent hvor mange uker er fosteret her? Fosteret er omtrent 1 cm langt. Det har hode, rygg, hjerte og anlegg for øyne og munn. Armen og beina er små knopper. Det er etter 5 uker. Neste. Riktig eller galt. Når fosteret er bare 8 uker, er fingre og tær fullt utviklet. Dette er et 8 uker gammelt foster. Vi ser at fingrene og tærne er der, så det er riktig. Omtrent hvor langt er fosteret etter 10 uker? 4-6 cm. Det er ikke så stort, men du ser at det er veldig mye utvikling som har skjedd de ukene fra forrige bilde. Og her ser du også morkaka og navlestreng. Også fosterhinna. Som fosteret inn. Så 4-6 er det. Bitteliten. Når begynner fosteret å tisse? Ja, det skulle man kanskje tenke seg at det er etter at det blir født, men fosteret begynner faktisk å tisse etter 12 uker inne i fostersekken der. Så tisse må ut det også. Så det er etter 12 uker. Kan man finne ut om fosteret er jente eller gutt? Når det er 12 uker gammelt ved å bruke ultralyd, svaret er ja. Da kan man se forskjell på kjønnsorganet. Etter hvor mange uker er det mulig for fosteret å overleve hvis det blir født? Det tallet går stadig nedover, men da den boka ble lagd så var det på 24 uker, og det er vel omtrent der fortsatt. Da blir ungen lagt i en kuvøse. Oksygenkammer. Etter hvor mange måneder blir barnet vanligvis født? 9 måneder, 36 uker. Hvor langt og tungt er barnet vanligvis når det blir født? Ja, hvis det blir født etter 9 måneder, så vil det være 50 cm og ca. 3 kg. Kan være litt mer, kan være litt mindre. Hvilken del av barnet kommer ut hvis fødselen går som den skal? Ja, da vil fosteret legge seg med hodet ned. Men hodet er tøyelig. Det er også egentlig på en måte den største delen av fosteret ved siden av. Så det vil komme med hodet først hvis alt går som det skal. Så det hodet, du ser det kanskje, ja, bildet ble ikke noe større, men det er nesten som en ball som kan tøyes, sånn at det kan bli spist og ganske tynt. Fordi skjelettmuskulaturen i hodet har ikke vokst sammen ordentlig. Hva kalles det for hvis man må kutte en åpning for å ta barnet ut? Her ser du at de har kuttet i siden på, ser du som magen da, for å ta barnet ut der i stedet for gjennom skjeden. Og det kalles for keisersnitt. Skal ikke komme inn på hvorfor det kalles for det. Og en keiser som heter Caligula, tror det er oppkalt etter det gamle Romerriket. Navlestrengen blir kuttet av rett etter at barnet blir født. Navlestrengen var jo forbindelse mellom mora og ungen, så den førte næring og avfall ut og inn, inn og ut. Så den blir kuttet, og da er barnet frigjort. Hva kalles den store runde tingen som kommer ut etter barnet? Du ser at den sitter fast i navlestrengen her, og så står det love på den navlestrengen. Det er faktisk sånn det så ut, men den saken som kommer ut her, som ser ut som en, ja, litt skjøtten søppelsekk, det er morkaka. Og morkaka er en svært nødvendig del av utviklingen til fosteret. Det var det. Håper det hjalp.